Som kanskje noen av dere har gjetta, nå skal vi ut på kråkejakt, denne gangen med rifle. Jeg bruker kaliber 2.22 og kaliber 2.23 på kråkejakt. Med kulevekter som er normale for disse kalibra, gir det høy utgangshastighet og kontant tilbakemelding ved treff, for å si det på den måten. Noe dere også vil observere via denne videosnutten. Kråka er tallrik og vanlig forekommende, fra syd til nord i Norges langstrakte land. Den er en utpreget opportunist og spiser det den kan komme over, for eksempel egg og unger av forskjellige arter, på bakken og i lufta. Den må derfor beskattes eller justeres med jevne mellomrom for å minske predatortrykket på småviltet. Om den lokale kråkebestanden minker med ei kråke eller fem eller ti, har ingenting å si for den totale kråkepopulasjonen rundt omkring i Norges land. Så minner jeg om at dette er en videosnutt som inneholder skuddsituasjoner med dårlig resultat for kråka, så for de av dere som ikke liker jakt, dere må trykke på stopp-knappen nå. For de som ikke har noe imot jakt, eller har et forhold til det, ja, da kan dere bli med ut, og så tar vi en tur på kråkejakt. Nå er det slutt. Takker for at dere hang med og tittet på. Flere videosnutter kommer på denne kanalen ut over våren og forsommeren. Om dere finner ut at det dere har tittet på er severdig, er det gull om dere abonnerer på kanalen min. Hei da!